tabellen, som har haft fin hjemmeform och på en god dag kan ut fra Amir Ajour fra fotballklubben Vidar og Yasin Okutan fra Forus og Gause. Forsøkes det nå Gjoreiten. Barry Hill med en voldsom høy fot. Så ut til å være et gul kort, men protestene fører kanskje til at hun slipper det. Farlig takling fra Mackenzie Berry Hill. Så klapper de ironisk, og da blir det gult kort til Tameka Butt. Ginés. Der er første omgang over. Det står 0-0 på Klepp stadion. Ingen store målsjanser. Den største hadde Sofie Roman Haug. Det er altså 0-0. Det er frispark. Hallo, sier Sofie Roman Haug. Synes den var ganske klar. Marie Mackenzie Berry Hill som har forsøkt en smell i den situasjonen. Olvik leter etter passingsalternativer. Elisabeth Terland jager Volvik. Skal det bli en Kavi? Er det frispark kan indikere der? Utgiftet nummer 7, Sønne Skinnes Hansen. Inn med nummer 8, så største stand i mål av egen spiller. Lillestrøm som har vært totalt ufarlig på sine hjørnespark så langt i kampen. Gjoreiten i løpsduell med Susanne Visnes. Roter stopper det til. Skal det være straffespark da? Han får frispark imot seg faktisk talt. Skjønner veldig lite av det Gjoreiten, men det står 10 minutter av ordinær tid. Nei, nå er det Tuva Hansen som nikker ball i eget mål. Lillestrøm tar ledelsen 2. Der blåser Henrik Holm av kampen. Det er Lillestrøm, LSK kvinner, som vinner i serien og har stø kurs mot seriemesterskapet. Det handler bare om å skru på bryteren i noen få kamper til.